Hvis vi kan få alle panelistene til å ta en rask introduksjon på cirka 10 sekunder, og så ja, starter jeg med spørsmålene. Ja, Mohammed Ishaq Abdullahi, statsviter fra NTNU, leder for Tabantabo Development Organization, bistandsorganisasjon, også samfunnsdebattant. Alle som er interessert i politikk, ønsker jeg gjerne gå inn på kronikken min og lese Adresseavisen, Osloavtalen og Vestens innblanding i Gaza-krisen. Takk for meg. Mitt navn Mona. Som dere sikkert vet, så sitter jeg i styret i Somalisk studentforening. Jeg student ved Kristiania, studerer anvendt psykologi andre året, og spesialiserer meg innenpå arbeids- og organisasjonspsykologi og klinisk psykologi. Takk. Dere kjenner jo meg. Mange Safie. Da tror jeg vi klar for spørsmålene. Jeg heter fortsatt Marielle Hansen. Ok, da skal vi ta første spørsmålet. Og det er, hvordan påvirker generasjonsgapet dialogen og forståelsen mellom ulike somaliske generasjoner i Norge? Og hvordan kan dette overkommes for å forbedre samhandling og integrasjon? Mona, hvis du vil gå først. Hvis vi skal ta dette, vi kan se på dette spørsmålet i en psykologisk perspektiv. Først og fremst så kan vi se det på en identitetsutvikling. Generasjonsgapet, den kan påvirke individuelle identitetsprosesser, og spesielt for somaliske unge som har vokst opp her i Norge. Og det kan oppleves konflikter i sin selvforståelse og tilhørighet, da de balanserer mellom to kulturer og to generasjoner. Og så har vi kommunikasjonsstiler som også spiller en vesentlig rolle, og det er bare det faktum at forskjellige generasjoner de snakker på ulike måter og kommuniserer på ulike måter, og dette kan føre til misforståelser og kommunikasjoner i samhandling, og det opplever dere kanskje med foreldrene deres eller besteforeldrene deres. Og en viktig faktor her er også kultursjokk og tilpasning. Immigrasjon og kulturskift kan påvirke den psykologiske tilpasningen til ulike generasjoner, og dette kan ha innvirkning til å på deres evne til å forstå hverandre, rett og slett. For noen kan dette føre til stress og usikkerhet. Og dette, med alt dette så kan det også hjelpe oss med å forstå hvorfor ulike generasjoner kan ha forskjellige synspunkter og forventninger. Og når vi ser dette, for eksempel på en konfliktløsning og en dialog, så er psykologiske teknikker som aktiv lytting, empati, konflikthåndtering og alt det der veldig avgjørende. Så disse teknikkene kan bidra til å bygge broer mellom generasjonene og fremme bedre forståelse. Og la oss ikke glemme betydning av psykisk helse, for generasjonsgapet kan påvirke individuell trivsel. Det er slik at mange av foreldrene våre ikke forstår helt hvordan psykisk helse egentlig er, versus vi som er født og oppvokst her i Norge. Og derfor er det avgjørende å arbeide for bedre samhandling, integrasjon, og alt det der for å fremme psykologisk velvære blant somaliske ungdommer her i Norge. Så bra. Tusen takk for det, Mona. Og så er neste spørsmål til Maria. Ok. Og det er jo ofte veldig mye misforståelse, ikke sant? Vi har jo foreldre som har migrert fra et sted, som skal tilpasse seg Norge, og så skal Norge tilpasse seg dem tilbake. Og da har man unge folk som kanskje er et sted i midten. Og da er mitt spørsmål til deg, Mariam. Hvordan påvirker migrasjonsopplevelser og integrasjonsprosesser dette generasjonsgapet da, blant somaliske familier i Norge? Og hvordan kan man ha bedre dialog og identitetsutvikling mellom, ikke sant, de eldre og foreldrene og de yngre? Altså, jeg tror at veldig ofte så snakker vi om integrering og inkludering og samhandling og integrasjon på en sånn måte til at vi ikke ser hvordan det er hverdagen til folk. Vi må liksom nesten begynne å ta utgangspunkt i hvilket Norge er det folk kommer med. Ikke sant? Hvis du er en lærer fra Somalia eller en lege fra Somalia eller hadde forretning i Somalia, så kommer du til Norge, så blir du redusert til en flyktning. Mange foreldre har opplevd at deres identitet, deres yrkesbakgrunn, veldig mye av det de var stolte av, og hvem de var, blir redusert i Norge.
Og når de møter storsamfunnet, så er de redusert til en flyktning fra Somalia, og en fortelling om at somalere er analfabeter, somalere, altså det er veldig mange sånne negative merkelapper knyttet til, til disse foreldrene. Og så har du barn som kanskje vokser opp i Norge, som ikke har sett det deres foreldre er, og opplever at ok, her er det foreldre som ikke har, ikke sant, de vet om Ole i klassen som er en far som er lege, hvordan de andre ser på det, hvem som er FAU-leder, hvem som er fotballtrener i klassen, alle disse tingene, foreldre som andre foreldre og barn ser opp til, og mine foreldre som på en måte er redusert til å bare være flyktninger. Så her har vi en del utfordringer knyttet til at vi ikke skaper de rommene for at flyktninger kan være også mennesker, at de også kan ha en historie og en del på en måte ressurser med seg. Så vi må skape flere møteplasser hvor vi snakker om folks ressurser, men også at vi også som barn og som foreldre snakker om hvem er vi, hva er vår historie, hvem er dine foreldre. Og der tror jeg også at Jamal snakket i sted om å være oppvokst i liksom, å spise lunsjen sin i moskeen. Altså veldig mange hadde jo i begynnelsen av migrasjonshistorien til somalier i Norge noen møteplasser og steder hvor man hentet de her styrkene, hvor man lærte om alle disse tingene. Men i dag så har ikke vi gode generasjonsmøteplasser. Og det tror jeg at det er noe vi må også ta innover oss og jobbe for å skape. For hvis ikke vi har disse generasjonsmøteplassene, hvor det ikke bare er til den enkelte familie, så mister vi en god del av kollektive hukommelsen vår. Da. Mm. Mamma Safi, kunne du bygget videre på det samme spørsmålet? Ja. Generasjonsskapet? Ja. Jeg tenker på oss som mamma. Vi taper jo veldig mye, fordi at vi kjenner heller ikke den ute. Også et barn, et minutt er i Somalia, og et minutt i Norge. Vi kjenner ikke den norske kulturen. Også skal vi ta vare på våre barn i et land hvor vi ikke kjenner til. Og det vil si at det er viktig for oss som foreldre, skal jo ha kunnskap om den kultur eller den samfunn vi har kommet til. Og sånn som du sier, ok, det er veldig viktig å se på at den psykiske og fysiske, ikke sant? Det påvirker jo veldig mye. Men samtidig som, hva har vi lært, og hva skal vi lære våre barn? Hva er integrering? Hva legger vi vekt på integrering? Hvilken side av integrering skal jeg si? Er jeg den som tenker på hvordan mynter og tro skal være den som gjør integrering for meg? Vi kjenner dere hva jeg snakker om, mynter og tro. Altså det vi tror på, og det er myntene som går rundt. Hva vi kaller de nordmenn, ikke sant, gale da. Er de egentlig gale? Har de ikke religion? Er det ikke det mennesker som vi bor sammen med? Skal vi lykkes med integrering når vi setter jo sånne fokus på mynter og tro? Det er veldig viktig å få vite bursdagen som barna mine skal også ha, er noe som også er i Somalia. Men her er det noe som sier, nei, vi feirer ikke bursdagen. Og det er ikke sant. Kom til Mogadishu, så ser du hvordan vi feirer bursdagen i Mogadishu på store hoteller. Sånn at vi må ikke leve i mynter og tro. Vi må leve i fakta, kunnskap. Det vil si, disse barna skal bo i Norge. Våres barna, den nye generasjonen, skal bo i Norge. Hva vet jeg om den norske kulturen? Hvor mange av dere som har vært i Hardanger Vidda? Vi snakker om integrering. Hvor mange av dere som har vært i Besseggen? Takk. Bare en. Hvor mange har vært i Jotunheim? Hva er norske kultur? Kan vi telle hvor mange turer som finnes i Norge? Søndagstur? Mandagstur? Hyttetur? Skitur? Sykkeltur? Fjelltur? Bartur? Nabotur? Er det noen som vet om turer? Og så snakker vi om at den nye generasjonen sitter her, har ikke vært i Hardanger Vidda, har ikke vært i Jotunheim, har dere vært og plukket bær? Ja. Hvor mange? Hvor mange av dere som har vært og plukket kantarell? Spiser dere kantarell?
Nei. Og så skal vi snakke om den nye generasjonen i Norge når vi ikke vet hva er Norge. Herregud, for et utrolig fantastisk svar. Og her trenger jeg litt at både Mariam og mamma Safiye kommer litt på banen for det siste spørsmålet som kommer til de to. Og det er, hvordan kan man forene, ikke sant, unge somalere som dere mer enten å lære om kanskje mer det norske? Ikke bare de unge, ikke bare de eldre, men, eller kanskje lære litt mer om det somalske, unntatt Dagan Ali selvfølgelig. Men hvordan kan man skape møteplasser blant somalere, sånn som dette? Ikke sant? Hvordan, hva kan være veien videre? Eller kanskje, hvordan kan man være deltakere mer i det norske og ta en søndagstur iblant? Nei, altså, jeg tror jo på at vi, kultur er noe som er dynamisk. Det er litt sånn som mamma Safiye sa, det er ikke noe som er entydig, ikke sant? Selv om noen her i Norge kanskje opplevde at i Somalia så feirer ikke de bursdag, så feires det nå bursdager i Mogadishu, ikke sant? Så at kultur er jo hele tiden noe som er i utvikling, ikke sant? Jeg har norsk-pakistanske venner som forteller at den måten pakistanere i Norge snakker på oppleves som veldig gammeldags når de reiser til Pakistan, for der har språket utviklet seg. Og det er jo noen ganger litt sånn at nordmenn som reiste til USA snakket på en helt annen måte enn de nordmennene som var igjen i Norge, fordi språket utvikler seg. Det kommer nye ord i samfunnet hele tiden. Og jeg tror at for at vi skal skape disse møteplassene, så er det også viktig at vi kanskje får flere organisasjoner som man tar eierskap til, enten det er, ikke sant, de ulike lokalsamfunn rundt omkring i Oslo nå, så finnes det gode, levende somalske kulturbyggere i lokalsamfunnene som deltar i frivillig arbeid nå. Jeg er fra bydel Stovner, og jeg mener at nå når det var NRKs innsamling til Redd Barna, viktigste søndagsturen for er det en eller to uker siden, så var kanskje 70% av de som gikk med bøsser i bydel Stovner hadde somalsk bakgrunn. Ikke sant? Fordi det er mange ungdommer som deltar i frivilligheten der, ikke sant? Det kan hende at vi ikke har gått Jotunheim eller Bessengen eller en andel andre ting, men det finnes ulike kulturforaer hvor man også deltar, fordi man ser at her har vi flere ting til felles. Og jeg tror at i fremtiden så må vi skape de her møteplassene, og der må vi ha noen kulturbyggere også som deltar, ikke sant? Du har Norsom News, du har Somalisk Studentforening, du har moskeene, men vi trenger det der ekstra. Og der sa jo Adel Mohammed i sted at i Minnesota så har de et museum der de har bare hentet veldig mye kultur fra hjemmelandet. Det er også viktig, ikke sant? Sånn at vi, men man må også huske, for en del år siden så jeg på statistikken over somalier i Norge, hvor over 80% var under 18 år. Ikke sant? Nå har det jo utviklet seg, fordi veldig mange av de sitter jo her og er over 18 år, men det er en del kvantesprang da, som vi er kanskje i gang med å gjøre, og da må vi også gjøre det sammen på flere måter. For meg, måteplassen er å ta utdanning, men samtidig som jeg takker Norsom. Det er sånn. Det er måteplassen de lager. Det er opp til oss å organisere oss. Vi må bli organisert akkurat Norge lykkes fordi de er organisert. Alt i Norge er organisasjon. Har dere tenkt det? Alt i Norge er organisasjon. Og nå har somalere også organisert det, men det er så mye konflikter. Fordi der er det så mye mistanken om klaner og økonomien og sånn der. Men jeg mener det er viktig å leve i et land og lære naturen til dette landet. Det er så viktig for barna våre som vokser her. Du som er her, hvem av dere vet om denne Torvet? Jeg setter veldig mye fokus på Torvet. Hva er Torvet? Det er helse. Hva er Torvet? Er det noen som vet hva er Torvet? Det er lekse. Og så kan jeg spørre, hva er vanntett, vindtett pusne? Hvor mange som kan det? Vanntett, vindtett pusne? Det er viktig. Vi kan ikke lykkes med å være somalere i Norge uten den kvaliteten som er så bra
Det har ingenting med at jeg mister min religion eller jeg mister min kultur. Nei, du bare bygger på din kultur og blir det sterkere. Og det er det jeg vil sette pris på, at nå er vi nordmenn. Vi skal ikke segregere oss. Vi kan heller ikke assimilere oss. Vi er i den samfunnet. Vi kan integrere oss på vår måte. Ikke sant? Jeg kunne ikke gå ned bakken i Harstad. Datteren min var imot at mamma skal gå på skolen. Da jeg var den som skulle ta videregående skole. Jeg fikk ikke lov fra min datter fordi at hun skal også ta det samme skole sånn som meg. Det var en skam for henne, mamma tar skolen. Men mamma kan ikke heller gå de bakkene. Hva gjorde mamma? Jeg sydde bukser fra soppesekk. Og så tok jeg ryggsekken min lagt på hodet og kom ned bakkene sittende. Og alle i Blåbærhaven... Ja, alle i Blåbærhaven klokka 2. Vi må kjøre forsiktig, Safiya kommer ned bakkene. Og det gjorde jeg for å klare å ta sykepleier. Jeg har tatt videregående skole, tatt sykepleier og har tatt mastergrad i Norge i internasjonale sosial velferd og helsepolitikk som voksen kvinne. Hvis jeg kan det... Det er opp til dere. Den tiden er løsere, den tiden er ogere. Det er det. Men ta vare på den natur som du ligger i og har mulighet til den. Norges skog er veldig, veldig, veldig vennskap. Det må dere bare... Jeg skal... Ja, Norsom, kan vi lage noe turer? Og det skal jeg gjøre. Herregud, tusen takk til mamma Safiya. Vi har et siste spørsmål til Mohammed Statsviter. Mariam, du kan komme deg av gårde. Tusen takk for Mariam for at du satt på panelen. Veldig, veldig inspirerende svar fra to veldig fenomenale og sterke kvinner. Og nå trenger vi også et svar fra en veldig kunnskapsrik statsviter. Og som en som har tatt samme master som mamma Safiya, så er dette veldig viktig. Så statsvitere tenker jo ofte på hvordan skjer ting og hvordan kan verden utvikle seg fremover. Så nå har jo somalere vært i Norge i ca. 40 år. Hvordan ser du for deg at de neste 40 årene kan bli, og spesielt med trender som hvordan det var for nordmenn når de migrerte til USA, hvordan det har vært for pakistanere og andre grupper å tilpasse seg Norge. Har du noen forutsetninger eller noen gode innsikter å komme med? Og man sånt er jo Hibahabon, jeg sier navnet riktig, tenker jeg. Det er et veldig godt spørsmål, og jeg tror det har vært litt for mye fokus på somalere, eller hvis jeg legger om annerledes, det somaliske folket er veldig flinke til å, eller forvente seg resultater meget raskt. Det ligger i vår natur ganske tydelig. Og dermed ønsker vi allerede å kjempe mot pakistanere som har bygget Norge rett etter at vi har funnet olja. Det er ganske lang tid fra pakistanere og andre, chilenere, kolumbianere, kosovoalbanere. De har lengre fartstid enn somalere har. Jeg tror mamma Safiya første generasjon kan betraktes som første generasjon somalier som kom til Norge. Marianne er barna av første generasjonen som ikke er født her, men kom med. Jeg er også en del av den generasjonen. Jeg tror det er svært få av den generasjonen som sitter i salen her som er født i Norge. Vi kan kanskje si at dere er majoriteten av de som sitter her nå, men dere er ikke mange betraktet i forhold til meg og vår foreldregenerasjon. Dermed er jo hva har vi oppnådd i kort fartstid? Det vi har oppnådd i veldig kort fartstid er at de aller fleste somalere, vi kan legge om generasjonsskiftet der for å få tallmatrisen ganske riktig. Somalere i første generasjonen har veldig lavt sysselsettingsrate. Kombinerer vi det med dagens, altså dere som sitter i salen her, vi kan ta en veldig kjapp test her. Hvor mange av dere som er i jobb av dere som sitter i salen, Rekopanna? Hvor mange er det? Hvem er det som er i jobb, som har deltidsjobb, fulltidsjobb, alt mulig rart? Det er vi allerede, fra salen så kan vi allerede se at sammenlignet dette med våre foreldregenerasjon, så er det allerede en stor forskjell. For å se litt i fremtiden, somalere om 20 år vil være et veldig slagkraftig innbygger av Norge. Vi har allerede tatt ganske mye stor plass i det norske samfunnet. Det er kanskje derfor noen reagerer, Jamal. Så vi skal ta mer plass. Og det aller viktigste er
Hvis vi sammenligner altså, kultur, vi var jo i debatten av kultur og språk og så videre, med tanke på at vi har vært veldig kortfattet i Norge, så er det litt, hvis jeg kan være den konservative i salen her, litt trist å se at vi har allerede mistet en del kultur og språk på så kort tid. Så selv om det ser veldig lovende ut fra det statsvitere perspektivet, hvor vi på en måte er sysselsatte, veldig godt integrert allerede, kanskje ikke alle har vært i Hardanger, men vært på skytur eller plukket bær, så er det på en måte, hvordan ser det ut, hvordan ser det somaliske befolkningen ut om 30 år, 40 år, når mine barn og deres barn er de som er norsk-somalere, eller somalisk-norske, som er kanskje fint å ha i den rekkefølgen. Og da har vi kanskje en viktig oppgave alle sammen, og det er at vi ligger allerede på tynn is språkmessig, kulturmessig. Jeg tror denne kulturen er overskygget uansett, for vi er ganske mye minoriteter. Så å miste den norske kulturen, det tror jeg er ikke noe vi bør være redde for. Men det vi alle sammen bør være ganske bekymret over, er Yawaya Somali, det norske kunnåla andonalavaten seneke dibson, sodden seneke dib, sidde joegihin loka, sidde ogohadlan, sidde lakanki, dalki, ogawalkaban. Så gjerne dra på Hardanger, men jeg forventer også at noen av dere drar til Sheikh og de andre vakre stedene i Somali. Tusen, tusen takk for et flott svar og et enda flottere avslutning. Så sier vi tusen, tusen takk til panelistene og til panelet. Og herregud, jeg er i hvert fall kjempeimponert og er veldig håpefull med hvordan det kommer til å gå med oss. At det allerede går betraktelig mye bedre i dag enn hvordan det var. Og at det bare går lenger oppover i fremtiden. Så tusen, tusen takk til panelet. Takk. Takk for dere.